jeg på min kanal. I dagens video så skal jeg egentlig bare snakke litt. Jeg har vet ingenting. Jeg ville bare lage en YouTube-video. Korona. Så jeg det er en ting jeg i hvert fall skulle si. Det er ikke noe, kanskje noe kjempegøy da, men jeg ville bare si det. Det er sånn at i går kveld så la jeg meg i senga og skulle spille et spill som heter Roblox. Og så var det sånn at jeg skulle spille et Roblox da. Så var det sånn at det var litt bilde av en togbane som jeg ville prøve å spille. Det var veldig gøy. Men det sykeste, det var når det er sånn at det er liksom tre klapper bortover. Bakerste kan sitte fire stykker, mellom to stykker, og fremste en person. Og to stykker og fire personer. Og så kunne man trykke på de knappene, så kom det opp sånne vogner. Og så var det skikkelig forstyrrende. Fordi at det som er at det var så sinnssykt mange folk som spilte det spillet, og de klarte ikke å vente. Jeg skrev og skrev og skrev at kan alle folk stelle seg kø? Kan alle stelle seg kø? Kan alle vente? Kan alle vente? Men den lange køa, den ble jo dritlang, vet du. Fordi at personene bak dyttet i vognene, de må ta i fart selv for at vognene skal gå videre. Det var jo så mange, vet du. Og så var det så mange oppover hverandre, fordi folk hadde trykket på knappene. Og de knappene hadde blitt trykket så mye, så de ble helt røde, så det bare kom opp vognene. Og så skrev jeg, kan alle vente? For faen, skrev jeg da. Og da ventet alle. Og vi sto der lenge, så alle vognene kunne gå vekk. Fordi når ingen sitter på dem, så går de vekk. Så ventet vi der. Så sa jeg, nå steller oss i kø, men den rekka den begynte igjen, vet du. Å, herregud. Den rekka, vet du, den varte langt, langt. Og så var det oppe hverandre, de varte til og med røde. Vi måtte vente, eller, vet du hva, de knappene brukte veldig lang tid. Så da vognene ble borte, så måtte vi vente uansett da, for da kom det nye vognene, fordi knappene var røde. Så sa jeg, alle vent her. Ellers så blir dere her til helvete, så elsker jeg da, faktisk. Så trykket jeg på alle knappene, så de ble grønne igjen. Så ventet vi til de ble borte. Så skrev jeg, nå tar alle steller seg i kø. Og den som sitter fire, og to og en, kan fylle seg opp. Og så kjører dere. Og selv om de lyser grønn, så kan vi vente til de har kommet seg en god stund bort. Neida, det gikk ikke. Herregud. Den lange kua tålte ikke å vente. Og jeg ble helt forvirret da. Og det for meg var at jeg spilte med to venner, en som heter Natalie og Dennis. De to spilte med meg, ikke Dennis, men bare Natalie i går kveld, ja. Vi spilte, og jeg tekstet meg, ja. Og det skal vi... Jeg skrev mange ganger, det her går ikke å vente, det her... Og sånn også... Herregud, det var jo sikkert... Ja, så... Den... Å, herregud, det var mange, ja. Oh my god. Og de tålte ikke å vente, vet du. Og så sto det lange kua der. Og når ene person fikk kjøre, vet du, så begynte hele rekka å kjøre etter. Og det er sånn at det er liksom starten da. Så er det tre ting man kan velge der. Og det er veldig mange som valgte den regnbøttappen som var ikke fly. Og de dytta alle vekk der. Er det mulig? Dyttet alle vekk. Så de falt av banen mange ganger og måtte starte hele denne køen på nytt igjen. Herregud, nå gidder jeg ikke å snakke om mer enn det, for å si det sånn. Det var bare det jeg skulle fortelle.
Så håper dere likte videoen, og gjerne ta en tommel opp og skriv i kommentarfeltet hvis det er noe dere vil at jeg skal lage video om.